ikke noe bloffe med andre, og vi lurer ingen andre. Og så vi merker at når vi sulter, så da merker vi at andre folk som ikke får mat. For rett og slett at vi renser alt inn i en måned i året. Så du blir et nytt og bedre menneske etterpå? Det prøver jeg. Derfor. Synes du det er tungt? Det er litt tungt. Ja, da skal du ha den på siden da. Ja. Men gjør du en dårligere jobb? Ikke jeg. Jeg gjør ikke det. Så det er en oppgave for muslimene å arbeide like godt, selv om de faster? Ja, de må prøve for å jobbe akkurat sånn som de pleier å jobbe. Tariq Mahmoud er bilforhandler og har ingen praktiske problemer med å holde fasten. Muslimene har egne regler for hvem som kan bli fritatt. Det gjelder kvinner som er gravide eller ammer, barn og syke og de som har tungt arbeid. Fromhetslivet står i sentrum i fasten. Om kvelden møtes mennene i moskeen. Hafidsen synger fra Koranen, for i fastetiden skal oppmerksomheten rettes mot Gud og Koranen.